Det starter med at det dritfett å skate, og du har sett det på video, og folk kommer ned for å skate det. Og så finner folk ut at det morsommere å bare sitte og drikke øl og smoke joints hele dagen, og så eventuelt ta litt drugs og gå ut på byen og feste litt, og så... Kanskje du har gjort det et par måneder, da? Så bare, jeg vet ikke hvor tiden har gått, da har du blitt støkk i den skitten.